Igjen inviterer Sandefjord Kirkeakademi til filmkveld. I det jeg nå står foran lykten i Narnia, skal vi denne gangen vise en familiefilm fra 2005. Legenden om Narnia, løven, heksa og klesskapet. Derfor inviterer vi både store og små til å komme og være med og ta del i forestillingen. Dette er en film med minst to lag. Det første laget er det umiddelbare. I Carl S. Lewis' tidløse fortelling følger vi eventyrene til de fire Pevensey-søsknene i England under en annen verdenskrig. De blir sendt på landet for å komme unna bomberegnet i London. Barna trer inn i Narnias verden gjennom et magisk klesskap når de leker gjemsel på godset til en eldre professor. Dette er en spennende for barn, og jeg vil tro at de trives med handlingen. For barna vil klesskapet være et skille mellom den virkelige verden og fantasiverden. Det andre laget handler om at denne filmen må ses som en allegori. Det vil si, det man ser som foregår på lerretet, er bare en billedlig framstilling av det som filmen egentlig formidler. Det betyr at filmen formidler noe annet enn det man ser. For oss voksne blir klesskapet et skille mellom den ytre og indre verden. Filmen har sitt utgangspunkt og handling fra boken med samme navn. Vi vet at Lewis skrev 7 bøker, hvorav minst 3 av dem har klare paralleller til Bibelen. Boken som filmen er knyttet til, er en av disse 3. I filmen skildres noen truende situasjoner med forfølgelser, kamphandlinger og skremmende skikkelser. Handlingen foregår i et tydelig eventyrunivers, og filmen har fått derfor aldersgrense 11 år. Vi anser filmen nærmest som et skoleeksempel på hvordan bruke nonverbal kommunikasjon for å kunne formidle verdier i en film. Baksnakket i foajeen etter filmen vil belyse dette nærmere. Så velkommen til en familieforestilling i regi av Sandefjord Kirkeakademi. Mrs. MacCready. I'm afraid so. The professor is unaccustomed to having children in this house. And as such, there are a few rules we need to follow. There will be no shouting or running, no sliding on the banisters, no touching of the historical artifacts. And above all, there shall be no disturbing of the professor. 96, 97, 98, 99, 100. Ready or not, here I come. Impossible.